rivers wide and low. This nostalgia and fear and a path I've had to go. Thank you.
Pictures on these walls, they are painted.
once again. It will show us where to go. Så du kan sikkert skru ned litt av det monitoret også. Larvik kulturnatt. Spennende da. Det er 10-årsjubileum for Are og meg på kulturnatta nå, faktisk. Det kom jeg på i bilen her. Vi har ikke spilt her siden. Ja. Det var et første da. Are. Are og Lir. Are husker jeg ikke. Men! Det jeg husker er at vi spilte på gamle Jotun, Absolutt Stil. Så jeg tenkte jeg skulle ta en Absolutt Stil-låt som heter Juicy Lucy. Og de av dere som kjenner meg vet at det var bare kødd, for den hater jeg. Men, men. Folkens, dette er Hex AD. Magnus Johansen, en utflyttet bergensk trønder. Brutteren på trommer, Arolini på bass, og Kenneth motherfucking Algreen over there in the corner. Det har jeg kalt den siden vi begynte å spille sammen for 20 år siden. Så man kan ikke bryte tradisjoner. Hei! Dere fikk akkurat et lite knippe med låter fra den kommende plata vår. Som kommer til å hete The Last Nail in the Coffin Lid. Og ja. Vi skal fortsette med litt forskjellige snop. Neste låta er på den forrige siden vår. Og den handler om en personlig stor tragedie som heldigvis ikke rammer meg. Det ender veldig mye. Yeah.
Gitarbytter. Så jeg stemmer den her først, da, så jeg slipper å vente på det etterpå. Er det noen som har koset seg på kulturnatta hittil i kveld, eller? Synes dere det fett at det hele byen vår oser av liv for en gangs skyld? Det synes jeg helt excellent, altså. Så, nei, jeg håper dere synes at det kult at du spiller tungrock for dere. For det er mye tungt, hva? Men. Det neste vi skal spille er en bossa nova-låt. Og den kommer fra Karibien.
spille gitar. Og mens jeg gjør det, så klapper dere I takt med dette. Hei, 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 kom igjen nå, nå litt stemning her. Oh.
Yeah.
forberedt.